shaking. Hallo folkens, her Venus har spesielt to overkommen i mitt nye unboxing. Ja, når dere ser at dette er min første unboxing av nye kamera, så det er sånn liten pakke. Sånn, ja. Da kan jeg åpne det. Det dere ser, det er sånn inni kvittering, ca. 150 slotti, så i norsk dere får sikkert der eller der. Ja, hva jeg kan si her, så det her er sånn fine un momento, dere ser at det er sånn fire små pakker, sånn batterier, og så det går å lage det, men at altså det skal være sånn. Og så de kan bytte, ser dere, sånn. Det faktisk det ser ut som fint kamera, som også holder sånn Maginon. Så her noe sånn trekk, ja. Men denne er sånn, hvordan kan jeg si, altså sånn liten håndtak. Jeg kan si sånn, men hvordan det kan, nå vet jeg hvordan jeg kan gjøre det. Det er sånn. Og så, nei, vent. Er det sånn? Skjønner. Det er sånn. Og så jeg kan sånn. Ja, jeg tror det blir sånn en liten kort unboxing, så. Når dere tok dine her batteriet, så bare prøv å åpne, så ser dere at det ble opp sånn, sånn ser noe. Men kan også trykke i den bil her på denne trykket. Men hvis dere for eksempel ser ikke hvordan denne stativet er, så bare vent. Un momento. Til å ikke knekke det. Sånn. Da bare dere ta sånn. Da bare ta dere sånn. Sånn. ja. I på denne siden, da betyr at det er inni kort på dine, hvor mye kan lage sånne filmer på dine batterier, dine er ikke peiling på dine to, på ditt botten har også ikke peiling, men på HD det er sånn hvor stor skal det bli videoer, sånn film. Dine betyr at det er videoer, sånn. Ja.
Altså, når dere ser når dere ser her, da. Det betyr at det er sånne lys. Du kan ta der. Det ser sånn noe lys. Ja. Nei, men jeg tror at det går bra. Så jeg glemte. Men her jeg kan å trykke denne filmen. Jeg lager ikke noe, så ja. Så kommentere, subscribere, trykk like. Jeg er ferdig. Adjø.